Hei og velkommen tilbake til kanalen min. I dag skal egentlig bli en sånn veldig lang video, kjenner jeg. Men jeg har behov for å ta opp en ting, rett og slett. Ja, jeg tror det er beste måten å si det på. Som noen av dere kanskje vet, så har jeg vært i sosiale medier i mange år. Den bloggen jeg har nå, helenedrag.no, har jeg drevet i faktisk 10 år nå i år. Og i tillegg til det så har jeg vært på Instagram, jeg er på Snapchat, jeg har en podcast, og jeg er her på YouTube. Så det er ikke sånn at jeg er ukjent med sosiale medier og hvordan det her fungerer, og ikke minst hvordan det fungerer med tanke på det å være i offentligheten, da, hvis jeg kan si det på den måten. Når jeg sier offentlig person, så tenker jeg liksom kjendis og sånne type ting, og jeg er jo ikke det på noen som helst måte. Men man er jo en offentlig person, jeg stikker nesa frem, og folk har sine meninger om det. Dessverre så er det, eller har det vært sånn at den siste tida, siste år egentlig, kanskje til og med litt lenger, så har jeg følt at sosiale medier og sånn har ikke gitt meg like mye som tidligere. En av grunnene til at jeg startet med sosiale medier var at jeg ville på en måte være en motvekt til mye av det jeg så der ute da når jeg startet, som var mye fake. Egentlig ikke noe mer diplomatisk måte. Det er sikkert en mer diplomatisk måte å si det på, men jeg orker ikke. Men jeg synes det var mye fake, jeg synes det var mye happy-go-lucky, mye sånn, positiv, gode dager, woohoo, alt er fint, flott, hele fuckingstida. Og jeg bare tenkte at det her er ikke reelt. Så jeg ville være en litt motvekt til det, jeg ville dele både gode og dårlige dager, og på en måte være ærlig da, hvis jeg kan si det på den måten. Det er noe jeg føler at jeg har levd ganske bra opp til. Jeg føler at jeg har vært flink til å dele både oppturer og nedturer. Jeg føler at jeg har vært flink til å si at det fuck nå gikk jeg på trinn og dret meg ut. Dette var ikke noe for meg likevel. Selv om det selvfølgelig er noe jeg har fått kritikk for underveis, at jeg ikke klarer å gjennomføre ting og sånn. Men jeg tenker at jeg gidder ikke å gjennomføre en maraton for eksempel, hvis jeg finner at det her gir meg nada, så gidder ikke jeg gjennomføre det. Og det kan man mene hva man vil om. Og jeg skjønner selvfølgelig det at når man er i sosiale medier sånn som jeg er, så forstår jeg jo det at man også må ha litt hard hud. Man må det. Folk mener mye, folk mener ting kun basert på kanskje 30 sekunder, som det jeg har sett i sosiale medier. Og veldig ofte når folk har bestemt seg for å mene noe, så mener de det samme faen hva jeg sier. Ikke sant? Jeg kan bevise i hu og ræva, hytt og gevær på at nei, det her er ikke tilfelle. Jeg kan forklare misforståelser. Ok, greit, jeg skjønner at du så sånn, men det her var sånn jeg mente. Men allikevel så kommer folk til å mene det de har lyst til å mene. Enkelte da, selvfølgelig. Det som er at nå det siste året, så føler jeg rett og slett ikke at jeg har klart å være meg selv i sosiale medier. Det har kommet veldig klart fram nå den siste tida, for å være helt ærlig. Jeg vet ikke om det er korona at folk har permittert og har for litt å finne på akkepeiling, men særlig nå etter korona så har det vært utrolig mye dritt. Jeg har ikke lyst til å kalle det kritikk engang, fordi at kritikk anses som noe konstruktivt og som noe seriøst, hvis jeg kan si det sånn, men det har rett og slett bare vært utrolig mye dritt som jeg har fått. Både i mine egne kanaler, på mail, på DMs, og selvfølgelig i diverse sladreforum. Jeg leser jo bevisst ikke om meg selv på diverse sladreforum, men jeg får jo med meg ting allikevel. Jeg har følgere som sender det til meg, jeg har en mann som følger litt av meg, jeg har venner som ser ting, ikke sant? Jeg får jo ting med meg allikevel, selv om jeg ikke går bevisst og leser om det selv. Og som jeg sier, ikke bare nå etter korona, men liksom det siste året også, så føler jeg det at jeg har rett og slett vært redd for å poste ting på sosiale medier. Jeg har måttet tenke meg om både 2, 3, 4, 5 ganger. Er dette noe jeg ønsker å legge ut? Er jeg sikker på at jeg legger det frem på riktig måte? Kan dette misforstås på en eller annen måte? Og likevel, selv om jeg har tatt på en måte alle de forhåndsreglene, så virker det som noen er ute etter å bare misforstå for å misforstå, eller bare finne ting å ta meg på, bare fordi de kan, rett og slett. Sier på ingen som helst måte at jeg er perfekt, at jeg ikke fortjener kritikk for enkelte ting jeg gjør, men samtidig, jeg har ikke noe problem med å si unnskyld hvis jeg driter meg ut, for det gjør jeg. Jeg er menneskelig, jeg også. Tror det eller nei. Vet ikke, ser sånn ut, men nei, bare tuller. Men som sagt, den siste tiden har det vært utrolig mye, og
jeg la meg påvirke. Jeg la meg påvirke av all den dritten som slenges, all den kritikken som kommer, enten den konstruktiv eller ikke. Så har jeg latt meg påvirke utrolig mye det siste. Jeg har svart tilbake på kritikk som jeg egentlig synes er helt tullete at noen kommer med i det hele tatt. Og når det har kommet kritikk som jeg føler at ok, greit, her har jeg kanskje, hva skal jeg si, ikke vært klar nok på ting da, så har jeg prøvd å forklare det, jeg har prøvd å legge frem bevis på at det sånn her er det. Men allikevel så merker jeg at for enkelte så er ikke det nok. Det er ikke nok samme hva jeg gjør. Og det her vet jeg jo egentlig. Hallo? Jeg har gjort det her i 10 år, selvfølgelig vet jeg det. Jeg vet at jeg aldri kan gjøre alle fornøyde. Og det kommer alltid til å være noen som mener at det jeg gjør er feil. Og derfor er det jo ekstra viktig for meg at jeg gjør ting som føles riktig for meg. Og selvfølgelig hvis jeg får konstruktiv kritikk hvor jeg føler at, oi, søren, det der var kanskje litt feil av meg, her har vedkommende et poeng, så prøver jeg selvfølgelig å gjøre endringer utifra det. Det er blant annet derfor dere ikke ser så mye lettkledde bilder av meg lenger i sosiale medier. Dere ser lettkledde bilder av meg når jeg føler at det er en naturlig setting, når jeg har noe spesielt jeg vil si som jeg føler blir underbygd av for eksempel stå i undertøy. Eller hvis jeg har reklamesamarbeid med Change for eksempel, som jeg er ambassadør for. Jeg får så mye kritikk for eksempel for utringning, litt sånn som i dag, men det er litt sånn at det, sorry, har ikke mamma push up, ja, men puppene er der. Deal with it. Jeg kan selvfølgelig sitte sånn her, men hvor naturlig er det, ikke sant? Men jeg vet også det at uansett hvilken endring jeg gjør, så kommer ikke folk til å være fornøyde. Det er bare... Jeg skjønner ikke at jeg minner meg selv på den gang, for det er så idiotisk, ikke sant? Jeg vet at jeg kan ikke gjøre folk fornøyd. Jeg vet at for noen så vil aldri det jeg gjør være bra nok uansett. Og det må jeg bare minne meg selv på. Som jeg sier, akkurat nå i det siste så har det vært veldig mye. Det har vært... jeg skal ikke gå inn på alt en gang, men det har vært veldig mye spekulasjoner og dritt rundt spleisen vi opprettet i forbindelse med operasjon til Gaia, om at vi ikke har brukt pengene på operasjon til Gaia i det hele tatt, og at vi har svindlet til oss penger. Og selv om jeg tror det er et fåtall som mener det her, så gjør det vondt. Det gjør kjempevondt. Og det å bli urettferdig behandlet tror jeg er noe de aller fleste av oss klikker litt på, som man ikke synes er noe gøy. Og det er vel egentlig de type kommentarene som jeg reagerer mest på også i sosiale medier, er det hvor jeg føler meg urettferdig behandlet. En ting er liksom sånne ting som at, åh, hun er stygg, hun har stygg mage, hun har stygt hår, hun klarer ikke å sminke seg, sånne type ting. Det er sånn, ja, ok, greit. Du synes ikke jeg er noe fin, det er ikke sikkert jeg synes du er noe pen heller, men det er greit, jeg klarer å holde kjeft om det. Det er liksom en ting, men å få sånne type kommentarer slengt etter seg, som at vi har svindlet folk og sånn, det er, eller den urettferdigheten, den er vond. Helt ærlig. Som sagt, vi er mennesker, vi som sitter bak kameraene her også. Og det er skikkelig vondt. Det er ikke noe gøy i det hele tatt. Så den siste jeg har vært tung. Det har vært hard. Jeg har lurt på om det er verdt å fortsette i sosiale medier. Og jeg har lurt på om det her egentlig er noe for meg lenger. Er jeg ferdig? På en måte. Har jeg ikke noe mer å gi? Er jeg så fæl som egentlig skal ha det til? Hva jeg har gjort mot visse av de personene som kritiserer meg hele tiden, aner jeg ikke. Jeg må ha drept katten deres, eller lukke med mannen deres, eller et eller annet sånt. Jeg har ikke peiling. For det der jeg hater, det virker som enkelt å ha mot meg, det er skremmende. Egentlig. For å være den ærlig. Så ja, jeg kan sikkert snakke om det her i evigheter. Det jeg vil frem til er det at jeg gidder ikke mer. Jeg gidder rett og slett ikke mer. Og med det så mener jeg ikke at jeg skal slutte i sosiale medier, for det skal jeg så absolutt ikke gjøre. Men jeg kjenner at jeg gidder ikke mer, fordi at den her urettmessige kritikken og den drittslenging, det som er direkte drittslenging, jeg sier ikke at all kritikk er drittslenging, absolutt ikke, mye konstruktivt, og absolutt ting jeg burde ta til meg, uten tvil. Men den drittslengingen av spekulasjonene og den type, hva skal jeg si, tilbakemeldingen hvor det er så tydelig at personen, eller personene, bare har bestemt seg på forhånd for at det, sånn her er det, og ingenting av det jeg sier kommer til å ha noe om saken å gjøre, eller i tilfellene hvor det er så tydelig at vedkommende bare har noe genuint imot meg, og bare leter etter ting å ta meg på, jeg gidder ikke mer. Rett og slett. Jeg orker ikke å forholde meg til usaklig kritikk og drittslenging slengt av anonyme folk som ikke tør å stå frem med trynet sitt engang. Jeg gidder ikke mer. Så enkelt er det.
Jeg sier ikke at jeg ikke skal ta kritikk og konstruktiv kritikk, overhodet ikke. Men hvis folk har konstruktiv kritikk, så får de skrive til meg med navn og bilde. Enkelt og greit. Ikke fordi jeg skal henge noe ut dem eller noen ting, men fordi jeg gidder ikke å forholde meg til anonyme folk som bare skal slenge dritt, og som ikke er ute etter å faktisk høre min side av saken, hvis jeg kan si det sånn da. Jeg gidder rett og slett ikke. Jeg orker ikke å bruke tid på det. Livet mitt er alt for kort å bruke på det. Og med det så ved at jeg oppfordrer folk til å ta kritikk til meg ansikt til ansikt, eller i hvert fall med fullt navn, så lover jeg samtidig også at jeg skal bli mye bedre på å ta den kritikken. For jeg er ikke den beste til å ta kritikk, overhovedet ikke. Jeg har blitt mye bedre. Jeg har blitt kjempemye bedre, om jeg får lov til å si det selv. Men jeg har fremdeles litt å jobbe med. Så det er selvfølgelig noe jeg må jobbe med fremdeles, men jeg kommer ikke lenger til å ta til meg usaklig kritikk, uansett hvem det kommer fra, eller drittslenging, eller ting hvor jeg vet at det her stemmer ikke. Ikke sant? Ta operasjon til Gaia, for eksempel. Vi har lagt ut alt av dokumentasjon. Vi har vist dere såret til Gaia, vi har vist dere stinga, vi har vist dere at vi har vært oppe hos dyrlegen, jeg har lagt ut pengene vi fikk ut av spleisen, jeg har lagt ut hvor mye vi har igjen, jeg har lagt ut kvittering fra selve operasjonen, jeg har lagt ut kvittering på alt, og likevel så er det enkelte som mener det ikke er nok. Noen gikk faktisk så langt og prøvde å påstå at jeg hadde forfalska kontoutskriften min, og da tenker jeg bare mellom alt, jeg orker ikke. Det blir bare for usaklig. Så for at jeg skal kunne fortsette på sosiale medier, så har jeg bestemt meg for at, vet du hva, nok er nok. Jeg orker ikke. Dere får bare ha så mye mot meg dere vil, rett og slett. Jeg vet hva jeg står for, jeg vet hvem jeg er. Jeg vet at jeg ikke er perfekt i det hele tatt. Jeg vet at jeg har ting jeg må skjerpe meg på, og jeg prøver. Jeg prøver hver eneste dag, så prøver jeg faktisk å bli en bedre versjon av meg selv, hvis jeg kan si det sånn. Men jeg er menneskelig også, jeg kommer til å gjøre feil. Sånn er det bare. Men fra nå av så har jeg bare bestemt meg, jeg orker ikke å bry meg lenger. Så hvis du har noe kritikk og noe du vil si og sånne type ting, vær så god, du er velkommen til å ta det med meg. Du kan nå meg på mail, du kan sende meg en DM, du kan sende meg en snap, du kan sende meg brev hvis du har lyst til å postkasse her rett der ute. I don't care. Men ha baller eller livmor nok til å faktisk gidde å stå for det. Så enkelt er det. Det er ikke bare å være i sosiale medier og være en offentlig person. Igjen, jeg er ikke kjendis, for det føles sånn når jeg sier det, men en offentlig person, det er beinhardt til tider. Jeg skal ikke komme sånn som enkelte andre influensere og si at «Åh, det er så hard jobb å være influenser, og det er så mye jobb, og det er tragisk». Det er ikke det jeg sier, men det er vondt å hele tiden få sånne karakteristikker slengt etter deg, og når det blir sagt ofte nok da, så begynner man til sist å tvile selv, ikke sant? Begynner liksom, herregud, er jeg en egoistisk person? Er jeg en svindler? Du begynner litt sånn, og så bare, nei, jeg er faktisk ikke det. Men dessverre så er det også sånn i sosiale medier at det er ikke alt dere ser. Det er ikke sånn at man er pålagt å dele absolutt alt. Og da kan det selvfølgelig bli misforståelser noen ganger, når man deler noe som gjør at de som følger med får en fornemmelse at sånn er det, og så ser man ikke detaljene. Og det er jo også vår egen feil, hvis jeg kan si det på den måten, at man ikke deler alle detaljene. Men det er ikke alt man har lyst til å dele, heller. Og det synes jeg faktisk det burde være litt forståelse for, at det ikke er absolutt alt man har lyst til å dele. Og derfor prøver jeg også det at når jeg ser at det oppstår misforståelse, så prøver jeg så godt jeg kan å forklare hvordan ting ligger an, for eksempel sånn som jeg har gjort i saken med Gaia, men det har ikke vært bra nok for enkelt uansett. Så det er tøft hele tiden at folk skal mene noe om det, selv når de egentlig ikke kjenner det, eller kanskje vet om bakgrunnen, uten at det er en unnskyldning, bare så det er sagt. For jeg hater jo de der, for det første så er jeg ikke fan av bloggere og offentlige personer som sier det at all kritikk er mobbing. Absolutt ikke. Jeg synes at jeg til tider kan bli mobba i enkelte forum, det synes jeg faktisk, men all kritikk er overhovedet ikke mobbing. Og for det andre så, herregud, nå mistet jeg litt tråden her egentlig. Jo, og så for det andre så synes jeg det er teit med de som sier at ja, men dere ser ikke alt, dere vet ikke hvordan alt er, og så velger man jo selv kun å vise de tingene man har lyst til å vise. Og derfor er jeg litt var på det at jeg prøver å vise både gode og onde dager, og jeg prøver å få fram en sammenheng da, selv om jeg ikke alltid klarer det. Absolutt ikke. Men det er egentlig budskapet min her. Jeg gidder ikke.
Jeg gidder ikke mer. Har du kritikk, har du konstruktiv kritikk og liksom ting du har lyst til å si, så vær så god, si det. Men ha, som jeg sier, baller eller livmor nok til å si det med under ditt eget navn. Og så skal jeg faktisk ha livmor nok til å ta kritikk på en ordentlig måte og svare på en ordentlig måte. For det er jeg heller ikke alltid flink til. Absolutt ikke. Jeg har mye å jobbe med der, da, for å si det sånn. Jeg har en tendens til å lese en kommentar, og så har jeg en tendens til å lese en kommentar veldig negativt, i verst mulig mening, uten at det egentlig er ment fra avsenderen. Og det er noe jeg uten tvil må bli bedre på. Men det er i hvert fall dagens budskap. Jeg gidder ikke mer. Jeg er meg, hvis dere liker det. Supert. Jeg vil at dere skal følge meg fordi dere liker meg for den jeg er, på godt og vondt. Og hvis dere ikke liker det, da er det noen som trykker, som heter unfollow. For jeg vil heller på en måte ha færre følgere som følger meg fordi jeg er den jeg er, og de liker det jeg gjør, enn å ha tusenvis av følgere hvor folk bare følger meg fordi at de liker meg, og så bare finner hver minste lille ting å pirke på. Sånn er det bare. Ja, enkelt og greit. Så med det så skal jeg faktisk avslutte, sånn at den filmen ikke blir alt for lenge. Håper det ga dere litt innsikt i hvordan ting kan være for meg. Det her er ikke for å klage i det hele tatt, som sagt. Det er bare for å gi dere en liten bakgrunn, bare se litt bak i gardina, hvis jeg kan si det på den måten. Og bare, jeg har bestemt meg for nå at jeg må bare gjøre det som jeg føler er riktig i sosiale medier. Og så skal jeg ta konstruktiv kritikk underveis, og bortsett fra det så får folk bare mene det de har lyst til å mene. Enkelt og greit. Med det så håper jeg dere får en super dag videre. Jeg skal gå på jobb snart, jeg har fått lov til å jobbe i 3 dager. Litt normal hverdag, yes! Føles veldig bra faktisk, så derfor er ansiktet på, ikke bare for deres skyld, men også for jobben sin skyld. Mest for dere da, selvfølgelig. Absolutt mest for dere. Så nei, det tror jeg blir bra. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Ha en super dag videre. Gi gjerne videoen en tommel opp hvis du likte det du så. Ja, hvordan tror du det hadde vært? Det hadde vært i sosiale medier og vært i folksøkelys hele tiden? Tror du? Tror du at du hadde taklet det helt fint å få sånne drittslenging hele tiden, eller tror du at du også hadde syntes det var vanskelig? Kommenter gjerne i kommentarfeltet. Og hvis du ikke har abonnert enda eller subscribet, så gjør gjerne det, og klikk på bjella, så får du varsel med en gang jeg legger ut noe nytt. Jeg tror ikke jeg har noe mer å si nå. Nei, jeg tror jeg er ferdig. Ha en super dag videre, dere. Ha det!